Hvis vi dør ut uten at vi får en generasjon som fører det her videre, eller to generasjoner, og da må vi starte på nytt igjen, da er det vel som å begynne på scratch, så da må vi begynne forståelsen fra børjan. Og mye av kunnskapen som er etablert nå vil være borte for mange generasjoner. Mitt navn er Jonathan, jeg er 23 år gammel, og jeg er trebåtbygger. Jeg heter Andreas, jeg er 35 år, jeg lærer å bygge Norfobåt i hembygda mi på Sandane. Min navn er Stephanie Hein, jeg er 29 år alt, og jeg er båtsballlærling på Ulf av Kjerringnøy. Jeg heter Ulf Bjørnar Mikkelsen, og jeg er trebåtbygger på Kjerringnøy. Det er jo en form for taus kunnskap. Du kan lese det til en del selvfølgelig, men du kan aldri lese det til å forstå når du ser virket, hvordan du må bearbeide, hvordan du må for eksempel forme bordet ut av en planke som er skåret i tre.